hans fred. Bli et offer for din synd. Da blir hans nød til fred, og hans møye blir til lys, og han vil bli glad, og du selv vil bli lykkelig. Hvis du lar hans sjel bli et offer for din synd, da blir hans nød til fred, og hans møye blir til lys, og han vil bli glad, og du selv vil bli lykkelig. Hvis du følger ham i lidelsen, skal vår Gud gjøre deg rettferdig, og av nåde skal du bli frikjent. For vår Fader vil rikelig tilgi. Hvis du lar hans sjel bli et offer for din synd,